Hva heter ditt tøtter? Hun heter Kara. Kara, ja. Vicky og Jan har treffet på Kara. Vi er på hundetrening opp med Grønnås. Det er mye nok å være i de her tøttene mine, så det er jo så fint. Ja, hun er veldig flink. Hun, veldig sånn, hun ble veldig forandret etter første løpetid. Jaha. Hun ble veldig usikker. Ok. Så jeg prøvde å gi henne på en måte positive opplevelser. Hun hadde litt sånn ikke fullt positive. Ja. Ja. Ja, men hun leker når hun treffer, så leker hun veldig fint. Altså, ja. Ordentlig, det er ikke noe. Ja, hun er forsiktig. Ja. Ja, det er veldig bra. Det er en god hund da. Oi, sant? Kan bli litt ivrig. Ja da, men de står for en støyt, de der tintene. Ja, nå er det bra.